Hei alle sammen, det er Sander, og velkommen til en ny video på min kanal. Og nå skal jeg begynne å snakke om alle Olsenbanden-filmene. Så i dag så skal jeg snakke om Olsenbanden, Operasjon Egon. Og den skal jeg begynne med i dag, og så fortsetter jeg videre og videre til film nummer 14. Olsenbanden er opprinnelig en dansk filmserie, så Egon i en danske blir spilt av Ove Sprogøye, Benny blir spilt av Morten Grunwald, og Kjell blir spilt av Paul Bungar. Og Knut Bovim var en ettertraktet norsk filmregissør på den tiden der. Han har laget mange filmer med teamfilm, og han ville gjøre en adopsjon av de danske filmene til norsk. For han hadde sett de danske filmene, og han gjorde en audition da, for hvem som skulle spille Egon, Benny og Kjell. Han tenkte at Karsten Byen skulle være Egon, Aro Oppsal skulle være Benny, Sverre Holm skulle være Kjell, og det likte ikke Aro Oppsal, så han sa at «Nei, det er jeg som skal være Egon», og sånn ble det. Operasjon Egon synes jeg er en veldig god film. Den er regissert av Knut Bovim, og har med seg Aro Oppsal, Sverre Holm, Karsten Byring, Aud Schønemann, Sverre Vilberg, og mange, mange flere skuespillere. Egil Moen Iversen har musikk til denne filmen her nå, og dette er den eneste Olsenbanden-filmen han har musikk til, faktisk. Resten av filmene så var musikken komponert av den danske Bent Fabricius Bjerre. Han komponerte også alle de danske Olsenbanden-filmene. Så de klarte å hyre han da, og få han til å skrive musikken til den norske versjonen også. Og Operasjon Egon var jo ment for et mer voksen publikum. Denne filmen her er ikke akkurat for barn, for å si det sånn. Det er jo mer stripp, det er jo liksom mer stripping her, og det er på sånn, det er jo sånne horer på sånn, oppe i vertshuset til Vilje Hol sin karakter, som er der og legger planen der da, og så står de der i bikini og... Det handler om at Olsenbanden skal rane på et museum, en sånn kulturisk gjenstand er der, i en sånn glassmonter, og så skal de få tak i det da. Altså, de befinner seg i en sikringsjakt, og de, på en måte, de fær seg under bakken og stjæl gjenstanden da, når de synker ned i sjaktene, etter et artig kupp, og så får de med seg den da, og så får de politiet etter seg da, og så lydeffektene, når de løfter opp det skiltet, og så kommer det lydeffekt, og så går den ned. Og så lydeffekt er så bra. Og dette er en sånn politi- og røverhistorie. Når filmen her var 1 time og 18 minutter. Akkurat passe, det er en veldig artig film. Sverre Vilberg som Hermansen er komisk. Han er utrolig morsom som Hermansen. I så filmene her. Og filmen slutter jo med at Hermansen sklir på bananen. Det er så artig. Og Aud Schønemann spiller bra som Valborg gjør, og Pål Johansen spiller som Lille Basse, og en feil, en stor feil med denne filmen her, er det at Kjell har jo mange barn i denne filmen her. Han har jo flere unger, men de forsvinner jo i seg andre filmene. Og det er på grunn av at regissøren Erik Balling ble så lei, altså ungene her, at han bestemte seg for å skrive dem ut av filmserien. Så det er derfor Kjell har flere barn i eneren enn resten av filmene. For Basse, spilt av Pål Johansen, blir jo kalt for Birger i neste film, som vi skal snakke om. I en scene så er hunden oppå Kjell da, i en scene da. Men det er ikke Karsten Byring som ligger der, det er en stuntmann som ligger der da. Og hunden står oppå Kjell sin karakter da, og hunden bjeffer da. Og så kommer den etter Hermansen, og det er så artig scene. Jeg liker veldig godt den første Olsenbanden-filmen her, som får en sterk 8 av 10. 8 av 10 får Operasjon Egon av med. Dette var Operasjon Egon. Hvis du likte denne videoen her, gi en like. Abonner på kanalen hvis du ikke har gjort det enda. Og så ses vi i neste video. Ha det bra!